i oppgave 4, og da er vi på del 2, så vi har lov til å bruke kalkulator på alle oppgaver. Vi skal tilpasse så vi får oppskrift som er beregnet på å lage 8 horn. Vi skal gjøre om den sånn at vi kan bake 20. Og da må vi finne ut hva skal vi gange 8 med for å få 20. Da deler vi med 8 på begge sidene. Sånn at den ukjente faktoren da, som egentlig er forholdstallet, blir 20 delt på 8. 20 delt på 8, ser vi på kalkulatoren, blir 2,5. Det betyr at vi må gange alt her med 2,5. Da ganger vi alt på kalkulatoren, bruker kalkulatoren, og ganger 8-hornsoppskriften, alt på den, med 2,5, så får vi 20-hornsoppskriften. Så skal vi i oppgave B regne ut hvor mye deig til 8 horn veier. Og da er det opplyst at 1 liter melk veier 1 kilo. Så en halvliter melk, det veier da en halv kilo. Jeg tror det er lurt å gjøre om alt til hekto. Så en halv kilo, det er samme som 5 hekto. 50 gram er samme som en halv hekto. 20 gram er 0,2 hekto. Så har vi 2,3 hekto og 4,5 hekto. Det legger vi sammen på kalkulatoren og får 12,5 hektogram. Og det er det samme som 1,25 kilogram. Vi selger 20 horn til 12 kroner per stykk. 20 horn ganger 12 kroner. Det tar vi kjapt på kalkulatoren, taster inn 20 ganger 12, og vi får 240 kroner. Og ettersom det er tentamen, da skal vi ha tekstsvar på tekstoppgaver, så da koster vi på oss en tekst. Vi tjener 240 kroner hvis hornene selges til full pris. Det vi skriver skal gjenspeile oppgaveteksten. I oppgave D så har vi et tilbud. Kjøp 3, betal for 2. Hvor mange prosent rabatt gir tilbudet? Vi betaler altså 2/3 av full pris. Det betyr at vi sparer 1/3. 1/3 tar vi på kalkulatoren, taster bare inn brøken, klikker SD-knappen og finner ut at 1/3 det er jo samme som 0,333 og så videre. Tilnærmet likt 0,33. Og det er jo en prosentfaktor. Så hvis vi tar 0,33 og ganger med 100, så får vi da 33%. Hvis det skal være litt nøyaktig, så kan vi jo godt si 33,3%. Så vi sparer 33,3%, som er det samme som 1/3. I oppgave 5 A så settes prisen på skjorte ned med 20% fra 350 kroner. Det vil si at vi betaler 80%, og prosentfaktoren til 80% er 0,8. Det taster vi inn på kalkulatoren og finner ut at vi må betale 280 kroner for
skjorta når det er 20% rabatt på. Og i og med at det er tekstoppgave, så må vi da ha et godt tekstsvar. Vi betaler 280 kroner for skjorta når det gis 20% rabatt. I oppgave B, en PC koster 6.300 kroner. Prisen settes opp med 20%. Vi har altså en vekstfaktor på 1,20. Så går salget dårlig, og prisen settes ned med 20%. Det vil si at da betaler de 80%, og 80%, prosentfaktoren til 80% er 0,8. Vi taster det her inn på kalkulatoren, og finner ut at PC-en nå koster 6.048 kroner. Så prisen er nok ikke den samme som før. Det er ikke sånn at når du setter opp med 20 og setter ned igjen med 20%, så får du samme prisen, og det har vi visst gjennom bruk av vekstfaktorer i denne oppgaven. I oppgave C så har vi en skole med 400 elever. En dag, på mandag altså, var 6,5% bort, og på tirsdag så var fraværet 5,25%. Hvor mange prosentpoeng gikk fraværet ned? Da tar vi 6,5 minus 5,25. Og vi får ut svaret i prosentpoeng, ikke prosent. Vi taster inn 6,5 minus 5,25 på kalkulatoren og får 1,25 prosentpoeng. Og med tekstsvar, fraværet gikk ned med 1,25 prosentpoeng. Prisen på en bil gikk opp fra 250 000 til 300 000. Vi må finne økning i pris. Og da tar vi 300 000 kroner minus 250 000 kroner. Og det utgjør da 50 000 kroner. Når prisen øker med 50 000 kroner, så starter vi med det. 50 000 kroner. Og vi er nødt til å se det i forhold til hva vi startet med. Så vi startet med 250 000 kroner. Så da deler vi på det. 250 000 kroner. Da vil vi finne prosentfaktoren. Og skal vi ha det i prosent, så ganger vi med 100%. Dette taster vi da inn på kalkulatoren og finner ut at økningen var på 20%. Vi koster på oss et tekstsvar. Prisen på bilen ble satt opp med 20%. Oppgave 6. Vi skal flytte sand med trillebår. Formelen regner ut kraften du bruker på å flytte x kilo sand. K er i dette tilfellet da kraft, og den måles da i newton. Vi skal regne ut kraften når vi løfter 30 kilo sand. Vi kan godt skrive K av 30 kilo her. Da skjønner vi det at det er av 30 kilo sand vi skal regne ut kraften. Vi skal ta 2,3 og gang med x, og x er her da 30. Og vi skal pluss på 26. Sett en parentes rundt. Svaret skal vi få ut i newton. Vi taster inn 2 ganger 3 ganger 30, plusser på 26. Og har det klart på kalkulatoren. Da blir det 95
newton. Vi koster på oss et tekstsvar. Vi bruker kraft på 95 newton for å løfte 30 kilo sand. I oppgave B så står det at vi løfter 20% mer sand. Hvor stor kraft bruker vi da? Da må vi finne ut hvor mye mer sand vi løfter. 30 kilo sand. Vi har en økning på 20%. Vekstfaktoren til 20% er 1,20. På kalkulatoren så tar vi da og taster inn 30 ganger 1,20, og vi får ut 36. Altså vi løfter 36 kilo med sand. Da setter vi inn i formelen. K av 36 kilo er da 2,3 ganger 36, og vi skal plusse på 26. Vi får da ut svaret i newton. Vi taster det her inn på kalkulatoren og får en kraft på 108,8 newton. Og i tekstsvaret så skriver vi at når vi løfter 20% mer sand, bruker vi en kraft på 108,8 newton. I oppgave C bruker vi en kraft på 141 newton. Hvor mange kilo løfter vi da? Da er vi nødt til å snu litt på formelen og løse den med hensyn på x, som da er antall kilo. Første vi gjør, det er at vi skriver den om 2,3 x pluss 26 er lik k. For når k er 2,3 x pluss 26, så må 2,3 x pluss 26 være lik k. Så ønsker vi x i leien på venstre siden. Vi flytter da 26 over til venstre siden, høyre siden, og får minus på. Da står vi igjen med 2,3 x er lik k minus 26. Så vil vi ha x helt i leien, så vi må fjerne 2,3. Da deler vi med 2,3 på begge sider av likhetstegnet. Da 2,3 delt på 2,3 kan vi stryke. Og vi har da en formel som sier at x er lik k, krafta altså, minus 26, delt på 2,3. Det gir da antall kilo. Så setter vi inn i formelen. X er lik, og krafta er her 141 newton. Vi skal trekke ifra 26, og vi skal dele på 2,3, og vi skal få ut kilo i svaret. Vi taster inn det på kalkulatoren og finner ut at det er kraft på 141 newton tilsvarer 50 kilo. Vi koster på oss et tekstsvar. Når vi bruker en kraft på 141 newton, løfter vi 50 kilo. I oppgave 7 er det kalkulatorferdigheten vi er ute etter. Så vi tar rett og slett og skriver inn stykket på kalkulatoren. Klikker på brøkknappen. 5 over 36, altså 5/36 deler. Pluss 1/12. Parentes slutt. Det ble litt gærlig, så vi må helt bort med den. Sånn. Deler vi på 2 nideler. Det trenger vi ikke å skrive parentes på. 2 over 9. Vi klikker er lik, og får svaret 1.
I oppgave 8a så skal vi løse denne ligningen. Det lønner seg å gange alle ledd I ligningen med fellesnevneren. Og fellesnevneren her 4. Så vi ganger den brøken med 4. Den brøken med 4. Vi ganger x med 4. Og vi ganger 2 med 4. Vi kan stryke 4 mot 4. 4 delt på 4 1, og vi står igjen med 5x. Så har vi minus her, og 4 ganger 1 er 4. 4 delt på 2 er 2. Står igjen med minus 2. På høyre siden av likhetstegnet 4 ganger x er 4x. Og vi plusser på 4 ganger 2, som er 8. Da har vi fått en mye greiere ligning med en gang. Så samler vi x'ene på venstre siden. Flytter 4x over der. Og da får vi 5x minus 4x. 8 har vi på høyre siden fra før. Vi tar minus 2 og flytter over til høyre siden. Minusen blir da til pluss, så vi plusser på 2. 5x minus 4x det er x, og 8 pluss 2 er 10. Så her er da x lik 10. I oppgave B så har vi en andregradsligning. 3x I andre minus 6 er lik 12. Vi må flytte tallene over på høyre siden først, og samle x på venstre siden. Vi flytter 6'er over til høyre siden, og skifter da fortegn, for å passere er like. Så vi står igjen med 3x I andre er lik 12 pluss 6. 3x I andre er da 12 pluss 6, som er 18. Så må vi fjerne 3'er. Vi deler med 3 på begge sider. 3 delt på 3 er 1. 1 ganger x I andre er x I andre. 18 delt på 3. 3 ganger 6 er 18, så 18 delt på 3 er 6. X er da pluss minus kvadratrota av 6. Det kunne vi egentlig ha sett 2 strek under svaret på, men ofte så er det greit å skrive det om til desimal, så x kan da være lik 2,45, og samtidig så kan x være lik minus 2,45. I oppgave 9 så tjener Petter 135 kroner per time. For arbeid etter klokka 16 får han 18% tillegg. Og dersom han arbeider helga så får han 50% tillegg, uansett om han arbeider etter klokka 16 eller ikke. Her kan det lønne seg å sette opp en tabell, og så begynne å sortere antall timer som er ordinært, antall timer med 18% tillegg og antall timer med 50% tillegg. Så da teller jeg rett og slett opp at på mandagen så jobber han 5 timer ordinært. Tirsdagen jobber han 4 timer. Onsdagen så jobber han 2 timer ordinært, 4 timer etter klokka 16, og så videre. Fyller jeg inn I denne tabellen. Så tar jeg og summerer antall timer ordinært, antall timer på 18%, antall timer på 50%. Finner ut at det var 15 timer ordinært, 13 timer der den har 18% tillegg, og 4 timer der den har 50%. Han tjener jo I utgangspunktet 135 kroner per time. Det skal ganges da med 15 ordinært, pluss 18 vekstfaktoren, unnskyld, her skal det stå 13 timer, men med 18% økning, altså vi må gange med 1,18, det vekstfaktoren. Så tjener han 50% på 4 timer. 4 timer
ganger 1,50 i vekstfaktor. Og da skal vi taste inn det her på kalkulatoren, og da får vi ut svaret med en gang. Og da får vi 5.994 kroner. Vi koster på oss tekstsvar. Lønna til en Petter er 5.994 kroner. I oppgave B så står det at en Petter blir trukket 34% i skatt. Hvor mye får han utbetalt denne vekka da? Han tjener jo 5.994 kroner. Det fant vi ut i oppgave A. Og når han blir trukket 34% i skatt, så må han jo sitte igjen med 66%. For 34 pluss 66 er jo 100. Så hvis vi tar 5.994 kroner og ganger med prosentfaktoren til 66, som da er 0,66, så finner vi hvor mye han fikk utbetalt etter skatten var trekt. Og da ser vi at han tjente, og da koster vi på oss, hvis jeg tar tilnærmet likt, for 0,4 bryr vi oss ikke om. Det er såpass lite at vi runder av til 3.956. I tekstsvaret skriver vi Petter fikk utbetalt 3.956 kroner. I oppgave C så står det at en Petter han tjente 125 000 kroner, medregnet 18 000 kroner i feriepenger. Så er spørsmålet hvor mye får han utbetalt i feriepenger i år. Da må vi først finne feriepengegrunnlaget. Som da er 125 000. Kroner minus det han fikk i feriepenger i fjor, som er 18 000. På kalkulatoren gir det 107 000 kroner. Så for å rekne ut feriepengene, så må vi ta 107 000 kroner. Og vi får utbetalt 12% i feriepenger, så da må vi gange med 0,12, som da er prosentfaktoren til 12%. På kalkulatoren finner vi ut at det blir 12 840 kroner. I tekstsvaret skriver vi Petter får utbetalt 12 840 kroner i feriepenger i år. I oppgave 10 så har vi en elektrooppgave. Per og Pål har hver sin hjultrebelysning med 20 lyspærer. Per har alle lyspærene seriekoblet, mens Pål har pærene koblet i parallell. Begge belysningene er koblet på 230 volt spenning. Så er spørsmålet hvor stor er spenningen over hver lyspære i belysningen hos Per. Det er 20 lyspærer som er koblet etter hverandre i serie. Og da må vi rett og slett ta 230 volt og dele på 20, for spenningen fordeler seg likt over pærene. På kalkulatoren finner vi ut at det er 11,5 volt over hver pære. Vi skriver tekstsvar. Spenningen over hver pær er da 11,5 volt. Strømmen gjennom belysningen til en Per er 0,0430 ampere. Vi skal bruke Ohms lov til å finne motstand i hver lyspære, altså i en lyspære. Snur vi på Ohms lov, så finner vi ut at R er lik U delt på I. Spenningen over en pær er på 11,5 volt.
Og strømmen gjennom pæra på 0,043. 0,043 ampere. Og det tilsvarer da en strøm på 43 milliampere. Vi regner på kalkulatoren og finner ut at motstand blir på 267,4 ohm. Litt penere kan vi si det at resistansen i hver lyspære på 267,4 ohm. I oppgave 10C, effektutviklingen P i en lyspære kan vi finne ved formelen P er lik U ganger I, der U er spenningen over lyspæra og I er strømmen gjennom den. Forklar at den samlede effektutviklingen i hele belysningen til en pære kan skrives som P er lik 20 ganger U1 ganger I, der U1 er spenningen over hver enkelt lyspære. Og en pære har da 20 seriekoblet lyspærer. Vi regner ut effekten på en lyspære. P for en lyspære. Og det er da, vi kan godt kalle den for P1. Den er da spenningen over lyspæra, som da er U1. Og vi ganger med strømmen I. Når vi skal regne ut effekten for 20 lyspærer, P for 20 lyspærer, så må det jo rett og slett bli 20 ganger så mye. Så vi ganger med 20 ganger effekten for en pære, som da er U1 ganger I. Vi skal bruke formelen i oppgave C til å lage en formel for strømmen I. Og da starter vi med å bytte om på høyresiden og venstresiden. 20 ganger U1 ganger I er lik P. Og det er jo effekten til 20 lyspærer. Jeg dropper det 20-tallet her. Så skal vi ha igjen I line på venstresiden, og da ganger vi med 20 ganger U1. Det deler vi med på begge sidene. 20 ganger U1. 20 delt på 20 er 1. U1 delt på U1 er 1. Så vi står igjen med formelen. I er lik P delt på 20 ganger U1. Den samlede effekten i belysningen til en pål, som har parallellkoblet pærer, er like stor som effekten i belysningen til en pære. Finn strømmen gjennom en enkelt lyspære i belysningen til en pål. Da må vi regne ut effekten først, og da bruker vi like så godt det vi vet om koblingen til en pære, og så setter vi inn tall. Vi husker på at U1 var 11,5 volt, og strømmen I var 0,043 ampere. På kalkulatoren finner vi ut at det blir 9,89 watt. Et strek under mellomregning. Pål har da 20 pærer koblet i parallell. Det vil si at det står 230 volt over hver enkelt pære. Strømmen deler seg da likt mellom dem. Vi finner da den totale strømmen I som går i kretsen. I er lik U delt på R. Vi vet også at strømmen kan skrives som I er lik P delt på U. Effekt delt på spenning,
Og det er denne formelen vi må bruke denne gangen. Vi setter inn. Totale strømmen er da effekten på 9,89 watt. Det deler vi på spenningen 230 volt. Den totale strømmen er da 0,043 ampere, som vi da kjenner igjen fra tidligere oppgavene her. 0,043 ampere kan vi skrive om til 43 milliampere. For å finne strømmen gjennom en lyspære, og strømmen fordeler seg likt på 20 lyspærer, så må vi da ta 43 milliampere og dele på 20. Så I til en lyspære, I1, er da 43 milliampere delt på antall lyspærer, som da er 20. På kalkulatoren blir det 2,15 milliampere. Her får ikke jeg plass til å skrive noe tekstsvar, men jeg ville ha skrevet at strømmen gjennom en enkelt lyspære i belysningen til en pål er på 2,15 milliampere. I den siste oppgaven, oppgave F, skal vi bruke Ohms lov og formelen P er lik U ganger I, for å vise at effekten kan regnes ut ved formelen P er lik R ganger I i andre. Vi starter da med P er lik U ganger I, altså spenning ganger strøm. Vi har ikke lov til å bruke U i dette uttrykket, så vi går på Ohms lov, som skrives på 3 måter, og så går vi til denne U-en. For U er jo det samme som R ganger I. Så da tar vi og skriver P er lik, og så skriver vi ikke U, men vi skriver R ganger I, for U er jo samme som R ganger I. Så har vi en I fra før, som vi ganger med. Så vi har byttet ut U med R ganger I i stedet. Det har vi lov til å gjøre. Så ganger vi ut. R-en kan vi ikke gjøre noe med, men I ganger I er I andre. Dermed har vi visst at vi kan skrive om effektloven til å bli P er lik R ganger I andre.